Jeg måtte bare lage det der, altså. Se på snappen jeg sette deg. Hva gjør du, Gapo? Hva du, Gapo? Hva skjer med Gapo? Jeg tror... Du ser ut som en veldig trygg. Bro, ta det litt rolig, bro. Hvis du noen gang får lappen, jeg skal faen ikke sitte på med deg. Hvis jeg får lappen, så er jeg ikke. Jeg føler du kommer til å være sånn som tar... Vi bare tar det som en, liksom en sånn selvfølge. Ja, ja. Hvis bilen eksploderer, så eksploderer vi jo. Vi kjører ut en fucking sump. Bare kjører vi hele jævelen. Jeg kunne tro ikke det der var en god idé. Altså, bilen bare ligger ute på vann. Den lar vi ligge. Åh, nå er vi snart fremme. Er det jævlig der? Skal vi være silent? Skal vi være... Nei, det er fakke der. Vi går og går stille. Ja. Nei, fakke, fakke. Jeg skal være stille, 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 stille. Gerg, skal jeg... Jeg hadde tenkt å sende masse missiler, jeg. Som han sa, bare ikke. Gasolina, han er da menina. Gasolin. Jævlig! Det var jævlig da. Send de ut! Oh, yo! Yo, ikke skyt meg nå. Hvor er alarmen? Interact. Jeg tar faen hva jeg interacter med nå. Et eller annet. Do not, åh faen. Ja vel! Headshot. Stinky! Yo, ikke prøv deg engang, din faen. Vi drepte alle. Yo, Victory Royale! Nå ble jeg slow-mo. Jeg også. Victory Royale, eller? Det var... Det var Valorant Victory, faen. Captured easy claps. Hvorfor er det så jævlig da? Cabeza. Du fucking bare kjørte over meg. Yo, det er folk her! Bare meg til å skytte på deg. Wow. Co-dependent. Jeg fikk en achievement. Åh, let's go! Hvor mye penger har jeg? Sånn $3. Så sånn der... 10 moneder. Ok, greit. Åh, det er han her av folk, han her av ting. Talk. Åh, jeg kan kjøpe ting! Gasolina, metal. Jeg vil ha våpen. Åh ja, jeg har det her. Trade all. Purchase.
Åh, da fikk jeg masse cash. Gasolin, gasolin, gasolin. Jeg skal selge så mye. Trade all. Yo, jeg har jævlig mye gasolinpenger. Og så selger jeg recycled fasteners og recycled glass. Jeg har 1400 pesos nå. Oh my fucking god. Jeg har 1036. Headgear, scourge. Yo, jeg kan kjøpe... Jeg kan kjøpe guns! Som her? Åh, la meg... Gear eller guns? Jeg har det hardgear, jeg tenker det. Jeg tror jeg trenger guns. Et bedre pistol, kanskje det. Scorpion, Scorpion, det tar jeg. AK-47, den tar jeg uten tvil. Jeg kjøper den, AK-47. Shotgun. Oi, what? AK-47 kostet 500, jeg har ikke råd til den mer. Ok, Scorpion kjøper den. Den, ja. Men burde jeg trade in medicine? BP, SMG. Burde jeg trade in medicine, eller? Jeg kjøpte meg en AK. Ja, men Ethan, er medicine det jeg bruker til å heale meg selv? Oi, du får mye for en del, du får en del for det. For jeg lurer på om jeg har lyst til... Åja, det er ikke det som du healer med, da. Nei. Da selger vi det. Og da er råd til noe mer. Da tror jeg jeg kjøper gear. Hva er det som gir mest? En chestplate eller helmet? Eller gloves? A trade all. Jeg kjøper en... Trade all. Bro, den her ser jævlig mye bedre ut. Sånn! Nå ser jeg jævlig cracked ut. Hvor er AK-en min og sånn her? Kjøp meg en rifle. Ja, men hvor er det de kommer? Jeg kjøper meg sånn fire pistoler. Må jeg gå inn i sånn der... mitt arkiv eller noe? Arsenal. Arsenal, der ja. Hva er det som er foul bra, eller skal jeg bytte ut foul? Eller MS16S bruker jeg aldri. Så jeg bytter ut. Scorpion, det er noen SMG som er litt, vet du, litt den der sidearm. Her vet du. Jeg bytter foul, for det er jævlig drittvåpen med AK-47. Ja, så bytter jeg, bytter. Deilig AK-47. Yo, jeg har en sniper rifle, jeg skal lette av sniper i stedet for foul. Har du sniper, eller? En Yaran SRA. Jeg tror jeg kjøpte Scorpion, jo ikke? Hvor er det jeg finner? Åja, da bytte jeg med Scorpion, hvis jeg finner den. Hvor f... What the fuck? Ja, men hvor er Scorpion? Hvor er Scorpion? Åh, jeg ikke får sende såpe! Ethan! Hvilken side er Scorpion på? Er den på sidearms? Scorpion er sidearms, ja. Ja, men hvor er det man finner det, liksom? Er det der? Å, der ja! Scorpion i stedet for pistol. Sånn. Men AK-47 skal ikke være en... Jeg skal bare klekte masse gasolin og shit, ja. Gasolina? Jeg skal lett ta AK-47. Men nå har jeg AK-47 som to, og så sniper som en. Det vil jeg ikke. Eller det har vel ingenting å si, har du det? Altså, yo, hva faen er det for en gunn? Jeg skal lette AK som første, ass. AK er jævlig oppe. Han er ikke farlig. Rico. Han er jævlig bare fint, han er bare, det tar. Å, nice, da. Fæl, altså, der skjøt på helt opp i trinene. Halla, bro. Hvor er vi skal sikre nå, da? Jeg har fått en nøkkel, og det er en stash room her. Stash room? Åh, ha, ha, ha. Ja, broder. Er den oppe her, eller? Take and take. Ja, jeg fikk en... Ja, ja. Den bytte jeg lett inn. I stedet for jeg er den jævla sniper, faen. Hvor er machine gun? Sniper? Nei, men jeg bruker den der... Tostador, men jeg skal bytte den med LMG. Men Tostador er litt drit, egentlig. Den er ikke så jævlig bra. Men tingen er at hvis du... Du kan bruke den der jævla til å gjøre den eksklusiv. Du kan bare sprenge hele området. Ja. Jeg har den, så har jeg Scorpion, AK, RPD og Tostador. Jeg går til Warpens. Spis ut sånn fucking... Nei, jeg drikker av et glass som har isbitter oppe seg. Ok, la oss finne mods. Hvor er det du er? Og du er her. Og det er Warpens her. Hva tar du mye greier? Primary weapon 2, blir du vel? Socket. Her da. Denne her har jeg det. Reflex sight. Ammo. Ammo socket. Change. Og så har jeg altså et skin på, Erik.
Vilket ser bäst ut? Den här eller den här? Vad borde jag ta? Soft target rounds eller armor piercing rounds eller standard rounds? Du borde ha de två olika på två olika vapen, så du har bägge. Okej, rätt. Jag kan inte ha standard rounds, Tytok. Sån har vi den jävlar här, mods. Har du skins? Appearance. Jag tar armor piercing round, det är lite bättre så. Yo! Jag har jävligt feta skins då! Ja, Geria Camo, den ser så fett ut. Eller Rust Bucket White. Nej, Geria Camo ser mycket bättre ut. Den ser mer farger. Och det liker vi. Sån, och så... Primary weapon, tar vi side whip. Sidearm. Ja. Jag är helt enig. Och så vill jag också ha min fucking shotgun. Ammo socket, så har jag ingenting. Men jag ska ha en appearance på den här, ass. Ey, brodern! Let's go! Nej, inte ta... Nej, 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 jag ska inte ta suppressor på... Ta hellre suppressor på något annat. Jag har inte suppressor. Jo, du tog to adde jag ser ut av suppressor på den. På vad da? Oh, shotgun är nice! Åh, jag har på AK? Ja, är... Menar du på AK? Ja, nej, jag har bara... Åh, Resolver Suppressor. Ska jag inte ha det? Resolver? Nej, inte ha det. Har du kallat eller något? Ja, okej. Då tar jag det på... Sidearmen min. La oss se LMG. Det är LMG! Nej, what? Varför kan jag inte ha det på... Åh, oh, då trenger jag Gunpowder Recycle. Okej, vet du vad? Jag tror jag är färdig. Jag är liksom LMG. Var är LMG? LMG är på bilen, Rick! Let's go! Hä? Se, se, tryck på L1 och sen är det bilen. Du har LMG. Yo! Ey, bro. Vi kollar bilen. Se på white weapons for resolver workbench. Där står det, där får du välja. Karbon. Reduces boot spread, build. Ja takk, da har vi en enda bedre bil. Oi, jeg gir Amigo litt mat. Ja, han svald, han bare... Can you pet the croc? Åh, der, what? Jeg fikk mer gas... 51? Smooth! Hvordan fikk jeg... Hvordan fikk jeg mer gasolin? Kan jeg lute litt steder nå? Dette spillet her er så kult, synes jeg. Hva ser du da? Nå ser jeg soft target rounds mot deg. Nice, easy claps. Fucking PC, bro. Improves aimed weapon damage. Her er det jo gasolintank, jo. Chape, chape, zina, gasolina. La oss høre nå. Jeg har også en charm. Charm på det der AK. Den er det, den er det. Hvorfor kan jeg ikke plukke opp det ammo her, da? Bro. Det ligger ammo her, så kan jeg ikke plukke det opp. Jo! Jeg har ikke hatt gullskip på min fucking... På min fucking... Men... Oi! Jeg klarte ikke. Bro, hvorfor kan jeg ikke hoppe opp her? Hvorfor ligger det en fucking badeann her nede? En sånn badefaen. Nei, det er ikke. Kan vi stikke et sted, eller? Skins på LMG, det har vi. Den var faktisk jævlig fett. Har jeg noen skins på min Supremo? Yo, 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 yo! Jeg kan kjøpe en ny skin på Supremon! Let's go! Red, red socket. Det er sånn... Velg Supremo. Red, det er da, red socket, eller tubular red socket. Jeg kan ikke kjøpe tubular. Tubular er så mye bedre da. Ja, men jeg kan ikke kjøpe den. Den koster mer. Ey, jeg tok tubular, bitch, fuck you, Erik. Jeg solgte mine spray cans. Kjeft.
Gadget socks, faen. La meg endre ride weapons. Å nei, det har du valgt. What? Skjer det for meg? Primary weapons 3. Det er alt jeg gjør å kjøpe det altså, for vi er co-op. Ja. La meg velge skin på Trotador eller hva faen. Åh, yo! Sjekk Trotador napalm. Hæ? No, Trotador napalm. Skin? Mm. Jævlig kult. Nei, jeg kan kalle det. Kan man få buer? Jo, jeg kan kjøpe det. Men jeg kan ikke kjøpe det, for jeg kan ikke bruke det. Prime Weapon 2, det var AK-en. Sidearm. Jeg bruker min Scorpion. Charms? What? Man kan få charms. Deilig da, Full Metal Jack ser mye fetere ut enn den jævla Message in the Bottle. Ja, faen, ikke hva til dritt, ass. Sånn, da er vi ferdig. Nå stikker vi et sted. Erik, kjør da. Erik, kjør da. Yo, shit! Erik. Ja, jeg står her. Yo! Ikke faen, skjøp meg. Det er en drumgun, jo. Å, fy faen. Mikael er helt syk. Ikke ekse, eller? Å, det er fett, ass. Ok, vi stikker en til bil. Scorpion. Sefferen. Min er sånn kammo sin. Perfekt. Som er altså kammo. Ok, Erik, nå går vi videre. Vi mente en bil. Faen, nå. Stopp mappet, tror jeg. Og vi spør om bil, så er det en bil. Ja, det er det vi kan. Men jeg tror ikke jeg... Å, det er det da. Nei! Yo! You know what I'm up, bro. You know when I pull up. Åh, du sitter sånn der! Se på bilen vår! Se bilen vår! Ikke skyt meg. Bilen vår er jævlig drip! Oh my days! Nå ser ikke jeg bak meg da. Hvor da? Må jeg si hva jeg skal til høyre nå, eller må jeg bare kjøre her? Du, her sitter du, ja. Ja! Jeg følte ikke med. Jeg følte ikke med, så to sekunder. Jeg bare så bort på deg, så ser jeg tilbake, og så bare kjører kogen. Sitter du på? Sit tight, bro. Ja, du kan skyte han. Vet du hva? Fuck deg. Sånn. Og så opp her. Bare stå stille, hvor faen jeg skyter? For jeg ble jo skutt. Se på han, liker det der. Vet du hva, nå går vi ut av bilen. Det her er en jævel her. Det kommer jævler! De kommer riding in the car. Får du noe akkurat nå, hver gang jeg flekter noe? Åh, det er en jævel her. Åh, AKA bro. Åh, AKA. AKA smash. Der er det en jævel til. Ja, Amigo bare tok seg av han. French. Det er bra høyre til spillet også, faktisk. Det er jo litt kult. Jeg liker sånn... For a voice crack. What the fuck er det her? Ethan, kom ut. Akkurat, se her, se ned der. Hva faen? Kom ned. What the fuck er det der? Hva er det? Ser du akka var det? Å, fucking Jesus, jo. Ser du han ikke? Jeg sender ut til deg, men du må se. Hva, fikk du noe nå, Erik? Ja, en humidora. Samme her, altså. Jeg er ærlig, da vet jeg at
hvis du kommer på jævla. Ok, bare når du kommer ned, se om du kan se at han, vakten her, står i en T-pose og bouncer opp og ned. Nei, jeg kan se på luften, han er ikke det. Ja, ja, for meg, bare se videoen jeg satt deg. Der da. Det var det jeg sa. Har du sett videoen, eller? Nei, jeg har sett den her. Ja, jeg har sett den her. Du får se på den. Det var det jeg sa. Det var det han gjorde. Ok, vi stikker av i vår brand new Toyota Corolla, da. Toyota Corolla. Switch seat, jeg skal kjøre, jeg. Nei, jeg er ikke for å gjøre det. Jeg skal bare sjekke hva jeg ligger med. Det er en shotgun. Åh, hør på musikken, da. Yo! Hold det, ta det, da. Pick him som vunnen. Fuck Tostador, bro. Hvor er sjokken? Okay. Hvor er vi skal da? Nice. Vi bare kjører bort her. Det er jævlig der borte. Kukk! Bare skyt ut. Jeg drepte han. Jeg bare drepte han. Jeg ser ingenting. Der, ja. Takk. Full fart! Full fart! Ut på veien. Ned med trær. Da kommer vi til animerte. Klarer vi det her, da? Skal jeg oppover her? Åh, det skal... Skal jeg bort til dit? Ja, ok. Ja, hvis jeg vet ikke når Markus kom med, men jeg kan bare si at jeg er litt på bua. Spør litt. Ja. Ellers så kan jeg kan, fordi jeg kan kjøpe spillet bare av han, liksom. Bare kjøpe, betale av parten. Her er det jævlig, vet du. Her er det jævlig mye folk. Nei, fuck de folk her. Framover. Jeg er jo mad bra sjåfør, da. Du er drit. Nei, ut av en. Se på meg, ja. Jeg er de svingene. Oppover her. Åh. Se her, da. Er det her vi skal være? Der er det et saddle. Call for horse. Vi kan fucking få en Ferrari, bro. Vi kan få fucking en Humvee. Holy shit. Vi kan få en Humvee, for faen. Vi klarer ikke å kontrollere. Det kan være en billig ass bil. Jævlig. Hvordan faen skal vi kontrollere en... Skjønt, Erik kjører dere på det. Nei, jeg er drøl utere. Eller vi er jo kanskje ikke nær noen sted vi skal være. Nei, det er vi ikke. Fuck. Use a countermeasure to leave a trail of death behind you in an area of fate, you're facing. Jeg må repair bilen vår.
Zing, brand new. Espes, vet du hva? Fuck de folka som her. Jeg vet ikke det stedet vi skal være. Hæ? Ja, jeg vet det. Bro, kan jeg... Jeg synes det er fett. Jeg skjønner ikke kritikken, hvorfor den får så dårlig kritikk. Ja, men det er mange som har sagt at det er sånn skikkelig flopp, og at det er jævlig dårlig. Nå ser jeg ingenting. Nå ser jeg... Jeg ser fucking ingenting. Jeg kan ikke kjøre, jeg kan ikke... Jeg sitter fast. Der, sånn. Jeg sitter fast. Der, da. Kan jeg bare... Der, da. Oi, oi, oi! Kjører jeg rett inn i basen til noen animerte. Nå sitter jeg på. Ja, jeg sitter på. AK er jævlig syk. Bro. Bilen bare sitter fast. Yo! Oh, de har fucking tanks! Hva faen? Jeg døde. Jeg må hoppe på det her. Det er så mye. Ok. Vi får litt av. Det er så morsomt å se på den. Det er så... Ja, det er så forbannet gøy å se på den videoen hvor du bare kjører om meg. Jeg bare står og bare sånn... ja, og så bare... Snar. Du kan bare bombe den i stedet. Jeg hopper ned og tar den der i tanksen, jeg. Han døde. Jeg tar den i tanksen. Jeg jumper tanksen. Yo, jeg tar han i tanksen. Jeg drepte han. Jeg tar over tanksen. Jeg tok han som skjøt på deg. Ja, nå er det sånn Valorant victory. Der da, entrance driver, entrance driver! Yo! Let's go! Use mountain gun, kan jeg kjøre? Jeg kan kjøre! Let's go! Ta den! Vi tar den jævlen her. Nå. Vi kjører over dem. Her er det masse folk. Åh, fy faen. Kan jeg bruke gunnen, eller? Der, da. Da har du en også. Boom! Get fucked. Tank disabled. Exit vehicle. Bruh! Guapo is down! No! Nei! Din due faen, jeg er på bilen.
Og at jeg har en SMG opp på bilen. Eller en jævla machine gun. Det er helt umulig å skyte med den inn når du beveger deg. Jeg har evig skudd, da kan jeg bare spraye inn i skogen da. Og jeg må reload det. Skyt han! Get fucked! Må redde deg flere folka. Her er det horer. Det er horer, jeg fant han! Jeg fant han! Jeg tok han. Det er ut på veien igjen. Gå ut på veien. Ut på veien, din hore! Fy faen, ass. Ja. Bro, the aim. Så jeg bare jumper han og faen sniper han i fikken, ass. Der da. Sånn gjør vi det. Og så headshot vi han her. Nei, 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 nei! Heal, drugs, drugs. Jeg knakk. Yo, det var litt fett. Den ene heal-greia, det var sånn jeg hadde knukket fingeren, og så måtte jeg knekke den tilbake inn. Ja. Åh, er dette bilen vår? Jeg må repaire den. Sånn. Og der var den helt ny. Enter as passenger. Jeg vil kjøre, ass. Snakkes! Nå får du gå! Åja, ja, den går jo jævlig sakte da. Det er enda flere folk her. Åh, vi hopper ut i vannet. Yo! Jeg er så keen på å bare betale broren min nok til at jeg kan spille det her. Nei! Ikke! Ikke! Nei! Ektivikon, ektivikon! Nei! Wow!